God natt alle sammen, jeg heter Knut Bjørgen, og i dag skal dere være med meg på en liten let's play i Minecraft. Vi starter ute på en liten øy, og vi er midt i Karibien som dere ser. Det er veldig, veldig, veldig spennende område, og der borte er det faktisk et underverk under vann. Herregud, det var et morsomt ord. Det skal jeg prøve å ikke si igjen, for det klarer jeg nesten ikke. Men det er noen få andre øyer rundt omkring her. Og på den øen der faktisk, så ser vi at det har allerede flyttet inn en mann. Men han mann vet jeg ikke hvem er. For altså, vårt mål er rett og slett å prøve å komme oss bort til ham og finne hvem han er. Og det er det hele. Vi har vår egen lille øy, og det er en ganske liten koselig øy. Men det er ganske skummelt for at det er vann overalt, og det er ganske lett å drukne her. Spesielt hvis vi gjør sånn. Da er det ekstra farlig, og da begynner alt å rase ned. Så det vil vi ikke. Å fy flade, det var ærvalt skremt, altså. Fy flade. Det er ikke bra. Det betyr kanskje at det er en hule under her et sted. Åh, dette ligger ikke. Men jeg, som dere ser, jeg har litt grann inventory allerede. Og det skal jeg prøve å bruke til mitt aller, aller beste. Og det vi gjør da, det er at vi bygger et lite hus. Og det lille huset, det putter man der det er tryggest. Og det er faktisk her. Men hva i svarte helvete var den lyden? Jeg ble fiflade så redd. Hva var det? Det hørtes nesten ut som at det var et steinrør under meg. Men shit, jeg holder på så det bare suser til å bygge meg et lite hus. Jeg tror nesten det huset var litt for stort. Vet du hva vi gjør da? Da hogger vi ned et tre. Dette her er oakwood, og det er ikke det samme som det andre materialet dere så. Så det vi gjør da, er at da bruker vi ikke det andre vi så. Eller vi kan bruke det, men vi kan ikke bruke det som en del av huset, for at da blir alt usymmetrisk, og så bygger vi huset litt grann mindre. Så tar vi det her. Og så bruker vi dette verktøy. Bygger litt pinner. Kanskje det går fortere å slå med pinner enn med hånd. Og nå får man snart nok trevekk til en liten workbench, og da blir alt bra ute. Da kan vi lage et våpen og begynne å forsvare oss selv mot de udødelige tingene som prøver å ta livet av oss, og det vil vi jo ikke at vi skal gjøre. Og etter det så må vi faktisk prøve å få tak i litt mat, og der borte er det faktisk en wolf. Men han skal vi ikke gjøre det, så da tar vi hele sauen. Da lager vi en workbench, og så putter man den der. Nei faen, det var ikke på rett sted. Putter man den der, tenkte jeg. Som de ville sagt. Så putter man faktisk sånn og sånn og sånn og sånn. Og så har man plutselig en øks. Og med den øksa så kan man faktisk hogge ned trær. Og der har vi faktisk en liten kaninpus også. Dette blir bra, tror jeg. Hva er det han gjør? Å nei, stakkars liten. Hva er det du holder på med? Fy flade, det må ikke være så voldelig. Ja, ja, men som dere sikkert allerede har hørt, så heter jeg Knud. Og mitt etternavn er Bjørgan. Og det jeg heter Knud for at mine foreldre syntes det var så fryktelig kult at jeg hadde en T i mitt navn, så de kunne si Knud. For de er, som du kanskje forstår, sørlendinger. Og da er det ekstra kult å ha en T i navnet sitt, for da høres man ekstra sørlandsk ut. Så jeg heter Knud. Og det er derfor jeg heter Knud. Og det er kanskje også derfor jeg
har en let's play. Fordi jeg kan si Knud, og Knud er gøy å si. Derfor heter jeg Knud. Og her har vi et fantastisk hus. Og så gjør vi sånn, og så har man plutselig tre dører. Jeg trodde man fikk to, men man fikk tre. Og det var da bare veldåret. Og så har vi en torst. Og da er vi ferdig første dagen. Og da er det ikke mer å gjøre. Da tror jeg vi sier subscribe og like og alt det der. Så ses vi igjen neste episode. Shalabais, ha det bra. God natt, gutter. Og jenter, selvfølgelig. Herregud, det er ikke bare gutter som ser på her. Det er noen nerdjenter også. Ha det.